norske forsvaret er en stor oppgave. Dette er ikke en guttetur. Det er ikke en konkurranse i å være best. Vi får se. Det handler om samarbeid, mot, disiplin og respekt. Please. Respekt, altså. Det er kanskje mange som tror at de skal i krig med en gang. Det er på ingen måte det norske forsvaret handler om. Ja, da er det feil det jeg har lest om militæret, for å si sånn. For jeg klør relativt greit i fingrene etter å begynne å plukke 20 for 150 meter med mauser. Så spørsmålet mitt er egentlig bare når er det vi kan begynne å drepe? Ketil, 22 fra Fredrikstad. Jeg har egentlig vært klar for militær og krig hele livet. Jeg husker at moren min fortalte at når jeg kom ut av hun, så bare lå jeg sånn her med fingeren. Vi får vel redde, jeg så på avtrekken liksom. Jeg skal ikke sitte på noe kontor, jeg vet. Her har jeg airsoft. Det er jo bare airsoft dette her. Men det er jo gjerne troverdig. Helvete, nå har den gjemma seg. Så jeg har bare gratulere. Kan vi kanskje klippe det til en gang så jeg får til det? For det er litt viktig for meg at det ser at jeg kan få til at jeg får til pumpen. Her har jeg i hvert fall masse airsoft-greier. Så har jeg noen kastekniver fra Japan. Bare valgte å kjøpe en sånn halvmeter her, som bare henger i sånn remse. Da har du den som regel sånn på underarmen, så jeg bare tar og så jeg bare sender den. Ja. Visst hadde jeg på peisehylla hos stefaren min. Han var ikke helt god av stefaren min egentlig, så jeg flyttet herfra ganske tidlig, så da bor jeg hos mutteren. Altså, vi bor ikke sammen, men det er samme oppgang. De sier jo at nordmenn ble født med ski på beina. Ikke denne karen, jeg ble født med en MP5 i hånda, jeg glokk i belte og granat i ræva. Splinten, for den er løs på akkurat den der. Du tror du skal ha med deg her inn? Selvfølgelig tror jeg skal ha med deg grann her inn. Det er derfor jeg er i militæret. Jeg er ikke her for å drive og løpe rundt og leke stiv heks og napp og hale. Jeg går inn her for lukten av krutt og kampen om frihet. Du får ikke med deg her inn. Er det ingenting her jeg kan ha med inn? Kanskje den? Den kan du ha med. Du får ikke drept noe med det grann der? Jeg spørs hvordan du bruker den. Jævlig godt poeng. Har du noe mer? Jeg har en bil som står på utsida her. Jeg har 4 bagger til. Ja. Og så har jeg utlagt tarm. Fuck, ass, den skjer. Det er ikke god, ass. Det er kampen, mann. Haugen stua. Stedet mitt. Vitamine C, mann. Man er farlig litt deilig med livet min. Haugen stua. Stedet mitt. 77, det er livet min. Shit, ass, det stedet her er så øde, ass. Det er helt vilt. Det var bra for deg, bro. Endelig, du kan bare gå for den norske greia. De skjønner bare... Hva skal du gå for noen norsk greier? Det suger balla, ass. Du kommer til å passe inn. Vi ikke tenker på det. Bare fordi at jeg har en mamma som heter Kari og en far som heter Trull, så betyr ikke det at jeg kommer til å passe inn her, da. Militære, bro. Ja, ass. Ser du som fengsel? Jo, hva skjer det? Jeg vet, ass, det ser ut som fengsel, ass. Det suger skikkelig. Ikke mye såpakke, bare gjør det. Hva snakker du om, Mr. Såpa? Ikke langt. Helt ærlig, jeg tar og vasker meg hver dag, bruker såpe normalt og tar oss i tisen og sånn. Ok. Vi ses da. Bare ikke miste den. Jeg skjønner ikke hva snakker du om, Mr. Jeg har sånn lano som på veggen, du vet, sånn som du henger fast. Nei, men bare ikke miste såpen. Bare ikke miste den. Faktisk, jeg skjønner ikke greia dere sånn. Ja, ja, ok, ok. Fuck, det her er fengsel, ass. Helt ærlig, hvorfor skal du ha bysjer her? Den bysjen der, dere har snuset voldsomt her, ass. Fuck, det her, da. Hei, du virker veldig nervøs. Har du noe på deg, eller? Er du rasistisk, eller du vet at innvandrere hater bysjer? Men du er ikke innvandrer, er du det? Nei, men jeg er fortsatt jævla redd for hunder, så jeg mener det litt. Åla, voilà, helt ærlig. Helt ærlig, hold den bysjen der i bånd, da. Den er lysvalg, men den gikk rett etter strupen, jo. Hunden markerer på baggen din. Har du noe i baggen din? Det er ikke min bag. Hvem som bag er det? Jeg er litt usikker, men jeg tror helt ærlig at det er... akkurat den baggen der er Mehmed. Mehmed? Mehmed. Mehmed? Mehmed. Hvorfor... Mehmed pakket baggen din? Jeg vet ikke hvorfor Mehmed har pakket baggen min. Men det var fordi at han ville at jeg skulle ta med noe greier for han, så han mener, eller? Ikke lag noen store greier ut av det, helt ærlig. Bare fortsett jobben din, ikke sant? Jeg bare står her og har ikke gjort en fluefortred.
Har du mannuniform? Ja, vi har faktisk bare unisex i forsvaret, så det... Kan jeg ta en titt på gulfen? Ja. Du skjønner at det litt viktig for meg at gulfen stor nok, fordi at den isbade, så blir klitten min like stor som en vårkålshimmel. Skosølse. 46. 46. Under denne samtalen så har du sett på brøstene mine 4 ganger. Nei. Jo, det har du. Det, Har du aldri sett 600 gram silikon før? Jeg synes kanskje at du skal ta på dem. Ta meg på brøstene. Det er du som er syk i huvudet. Du skal aldri ta på brøstene til kvinnfolk. Det er du som sa at jeg skulle gjøre det. Det er du som er den kåte her. Jeg? Hva er navnet ditt? Henriksen. Akkurat. Ja. Henriksen. Ja. Hvis jeg ser deg på en utedass, så skal jeg ri til skiten ut av deg. Hæ? Du er søt. Jeg har lyst til å kysse deg nakken. Hva er det som skjer nå? Vi ses. Halla. Hæ? Loringren, hyggelig. Andreas. Det er så dølle brakker, så jeg tror det bedre at vi bare går rett inn og blir en satsebrakk med en gang. Bare 110%, jeg tror det viktig, ass. Er det noe fra grunnløkken her? Preben Loringren, 21 år fra Asker, gikk på BI, fullførte ikke min bachelorgrad, men jeg fullførte fadderuka, for å si det sånn. Grunnen til at jeg skal i militæret er vel først og fremst at det ser utrolig kekt ut på CV-en. Hvis det står liksom at du sergeant of Freedom Seas, for eksempel, da, så får du jobb hvis du skal søke litt høyere stilling, for eksempel, da, investment in government bonds, key crime administration, eller for eksempel da, hos Banking in Schröder AS. Som faren min jobber i. Så ja, jeg gleder meg egentlig veldig. Militæret, det får gå som det går, ass. Men jeg tror det kommer til å bli greit. Jeg tror ikke krig er så ille som folk skal ha det til. Prøv å stå på Tryvann med et anlegg til 2 millioner kroner på The Dietrich-bussen, som de ikke er liv i. Da begynner vi å snakke ordentlig krisetilstander. Men det ordner seg på lik linje med alt mulig annet, så vi ble ringende særre både på Tryvann og Lillehammer. Det er fint om vi får litt fullgang, for det er litt kaldt her. Hvis jeg sier chop chop, tenker du mat da, eller tenker du liksom at jeg vil at du skal få farten? For chop suey er jo en matrett. Det ser bra ut, altså. Nesten et Instagram-bilde der. Hun kommer ikke inn. Hun kommer ikke inn? Ok, Hong, da må du nesten bare bli her. Men bli, så kommer jeg kommer tilbake. Ikke sant? Er det langt, det? Ok, gutter, jeg tenker at vi trenger et navn. Vi kan ikke hette liksom Brakke 4. Jeg tenker at vi finner et navn som er litt sånn militærtema. Jeg tenkte med en gang, først jeg tenkte på Allahu Akbar. Men det kan også bli litt PS. Men all PR er god PR, tenker jeg, da. Skal vi også lage en sang som liksom spiller like bra i militæret som utenfor, da? Litt sånn... Jeg blir så godt, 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 nå skal jeg skyte deg. Nå kan vi skyte, alle skal bli drept, alle vil være med oss. Ja, men da er dette førstegangstjenesten, da, og ikke en russfest, så... Ok, du døpte akkurat til hertug Lillefitte. Gratulerer. Du er utrolig kjip. Det er bare folk som har blitt plaget på barneskolen som har trang forhud som oppfører seg sånn. Sorry, ass, men jeg orker ikke å gå rundt med de normcore-klærne her. Se på disse buksene, gutter. Dette handler om branding. Du må gjøre noe eget som gjør at du blir litt fetere, ass. For det her er dritskipt. 2 sekunder. Hong! Rambo 2-0. Det kommer ikke til å bli noe særlig mer aksjon her, for å si det sånn. For du er nemlig støkk på depoet. Sånn. Det var egentlig alt. Det forsvaret i all hovedsak dreier seg om, er fredsbevarendes arbeid. Ja, altså, det er mulig at dere driver med noe sånn fredsar... Men spørsmålet mitt er bare når er det vi kan begynne å skyte? Rekrutt Lillehagen. Rambo. Jeg driver også og bytter mellom. Det er litt stopp i papirmølla. Lilleputt, du misforstår hele hensikten med militæret. Målet vårt er bestandig å slippe å skyte. Kødder du nå, eller? Hele poenget handler om å lene seg over en Humvee, lade om og bare... Hør da, vi løser på noe Taliban. Spreie ned sivile, ikke sivile,
Jeg driver med fredsbevar. Hvis det en ting som helt sikkert, så det at du begynner tida di her hos oss, i kjøkkentjenesten. Dere tar den mest kvalifiserte fyren her inne i militæret, og så skal du gjøre kjøkkentjeneste. Det det dummeste valget dere gjør. Ta av deg den vesten, og så blir du med meg nå. Skal jeg ta vesten også? Skal bli med, men du må ha pengene. Kom og bli med, vi de fete gutta her i forsvaret. Jeg en hore, alle skal få se. Begge meg penger og jeg elsker fitte. Kan du være sånn og bare holde kjeft? Wow, slapp av, vi prøver å få jula til å gå rundt her. Forresten gutta, det 20% på krillen, så swipe her. Kom og bli med, vi de kegge gutta. For videoen. Ses i neste førstegangstjenesten. Ha det bra.